Hei, skal vi ta regningen nå? Det er 490 vi dere deler likt. Vi deler likt. Ja. 490 dele 5. 76. Det nærmer seg. Unnskyld. 89. Sånn har dere ikke fem colaer. Det er 85. Unnskyld. Ja, litt mer. Ja, men det er 490 dele. 490. Ja, må nærme seg. Da trenger vi litt hjelp her. Hei! Nei, altså, hvor vanskelig er det å dele 490 kroner på fem, da? Hei, gutter. Hvor vanskelig kan det være å dele 10 millioner på fem? Hei!